Så det veldig stas å ta imot på scenen et av de virkelig up and coming bandene I Bodø. De har vunnet Rock mot Rus, de gått videre til landsmønstringa I UKM. De slipper singel på fredag som kommer, og det bare å glede seg. Ta godt imot Defusion! All this thinking and chasing the answers.